Som står stille i lufta nå. Og skriker. Jeg står stille. Oh my god! Oh my god, så du det? Han sto bare teabagget, og du var falt i et hull. Det var faen det mest kaki movie jeg har sett i hele mitt liv. Wow! Er det noen som har bestilt stripper her? Han var spelunky, og nå er han en politimann. Han står bare deler ut ting, eller? Han supplier oss med våpen, han blacker. Hva skal vi våte? Shadows? Oh god, det er en ny Templar Knight her! Vi har alt mulig. Alt mulig. Templar. Blanding av folk her i dag, hos oss. Det er en real treat å få se en så god blanding av karakterer på et sted. Det er ikke hver dag vi får se så great cast of characters. Oh god, samlet! Ja, hver dag. Det er ikke yes. Anne. Ja, det var smooth. Det var pen, Erik. Vår Templar Knight, han... Ja, han er borte, han. Er det Cops and Robbers? Teknologien. Teknologien klarer ikke å holde seg. Power Ranger, get out of there! Hva er det du gjør? What are you doing? Fuck dumbass. Here we go, boys. Here we go. Yeah, sweet. Jason Mraz. Jason Mraz. Bye! Yes! Jason's well played. Jason's ass. Or Jennifer's Jason body. Jason's ass. Jason's ass. Jason and his ass. Oh god. Jeg drept meg selv. Jeg drept meg selv. Oh god. Det skjønner at dere hadde en grudge mot meg nå. Jeg liker når man ser folk løpe rundt og falle ned. Det er deilig. Åh, det er deilig. Det er deilig. Åh, nei! Se på deg falle. Yeah! Faen, så digg. La meg se deg falle! Nei. Det var Ace, ass. Ace? Ace in the hole! Drept alle deg, vet du. Den kills all day! All day! Ja, jeg spilte den. Jævlig! Du henger for meg med en gold chain og after. Mr. Chains? Hvorfor står jeg? Mr. Chains? Excuse me? Sir? Mr. Chains, sir? Chainsaw? Can Mr. Chains come to the Oval Office? Oh, god. Oh, man. Mr. Suits? Are we in Winich? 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 And by Winich. Winning... Oh god, nei! Oh no! Det var ikke... Oh god, vi har en inmate on the loose! Han er mye skummelere enn alle de andre. Holy shit! Wow, det var sykt å dårlig det. Inmaten on the loose, han bare løper rundt, han prøver å flanke dere. Det er sånne cops and robbers, bare at han chaser dere. Det er bare en crazy parkour her nå. Hvis jeg har Red Panda, bare hopper til sin egen død, han orker ikke mer. Inmaten følger etter. Inmaten, tror han kan få litt av det booty down in the lava. Litt suicide run. Imprison rape. Det er folk her, er det rett bak meg? Der dere bare løper i sirkel, men åh! Han er smart og snur retning. Det er meg. Så det er smart, det er meg. Han legger, spretter av gårde. Han legger. Det er mulig å forutse bevegelsene hans. Han er en slags blanding av ninja og templar. Føler inni meg. Om natten er han der. Med meg. Fall da! Han har vært der hele ditt liv. Han har vært der hele ditt liv og sett på deg mens du sover, men du visste at dette må komme. En dag. Du måtte drepe ham. Det er ikke noe problem at han dør da, det er creepy. Hvis han har vært her hele ditt liv, kanskje han har passet på deg fra sånn edderkopper som går inn i munnen din. Han har passet på at det ikke kommer edderkopper i munnen din når du sover. Jeg vil heller ha det enn en crazy dude som står der. Han har aldri sagt noe til meg. Jo, han bare gir deg sånne subliminal messages. Som meg. Du vil ha pik! Du liker pik! Han betalt for min sånn college tuition og sånt. Ja. Han er en actual... Han er en champion of a guy. Ja! Wow. Champion Gundyr. Han er champion Gundyr. Ah! Nei, oh nei, oh nei! Nei, oh fuck! Nei, jeg hopper til virkeligheten nå. Flyr du nå? Sitter du i stolen din? Flyter du over stolen din? Nei, jeg bare svever lett.
lettere svevende. Nei! Tungt beruset og lettere svevende. Ja. Ja, ok. Templar, Templar gjør fancy moves. Altså, det er du som bare... Oh. Han legger! Teleporting. Hvilken bat er du? Ja, batten som står stille i lufta nå. Og skriker. Nei! Oh my god! Oh my god, så du det? Han stod bare teabagget, og du var falt i et hull. Det var faen det mest kaki move jeg har sett i hele mitt liv. Ja, jeg tror han gjorde det etterpå, etter jeg hadde falt. Nei, ja, han gjorde det mens, rett før. Og så falt du. Mens? Det var bare jeg som ikke klarte å trykke på A. Det kommer... Det kommer opp på min best of... Ah, god! Kills of the day. Top kills of the day. Wow. Jeg trodde jeg hoppet midt i et sånt ensomt hull. Et ensomt hull. Bokeboom tar det. Det er tilfelligvis også titelen på boken min. Jeg blir ut i morgen. Hvorfor har du bare bett seg hvordan døde alle sammen? Jeg har ikke sett, noen ting her. Jeg har jo li og strupte hverandre. Her døde du også i den samme encounteren. Det er samme duden, jeg føler det. Nei, jeg trodde bare... Vi så på hverandre. Åja. Ah, nei, jeg fikk ikke... Helt likt! Yeah! Ah, ja. Shit. Jeg så opp, jeg. Jeg pleier å se opp, sånn at jeg kan prøve å... Ta på hverandre i luften. Jeg prøver å se opp, sånn at jeg kan grave ting under meg. Nei, når du har falt, så er det bare admit defeat, ass. Hæ? Når du har falt, så er det bare admit defeat, og ikke prøve å... Ja, hvis du kan klare å få med deg din fiende ned, så... Så er det jo bare bonus, det. Alt helt kurant. Oh. Han ser helt crazy ut, han fyren her, da. Blank duden, stare, han bare står... Han enser ikke at vi er her engang. Han er albino, er han ikke? Jo. Jo, alle bare står her. Ninjan går inn for å lese litt. Man må lese sånn litt ancient scrolls for å lære nye dragon techniques. Ja, yeah, the dragon scroll. Ja, det er klart. Ja. Ja. Å, du er i den. Between rounds. Yes, alright. Alright. Så det er the winner takes it all. Er det mulig? The winner takes it all, vet du. Det var en ny runde. Det er bare kult å si det, ok? Du trenger ikke å lese mye inn i det. Vi spiller sangen da. Kan du synge den? And the winner takes it all! And the winner takes it all! Rockabilly-versjon. Rockabye, Billy. Hvor ble du da? Du var nødt til å være med meg. Nei, jeg falt rett ned. Jeg falt fra den første, øverste plattformen og helt ned. Hele veien ned. Så nå er det egentlig bare boom, og der... Det er så bullshit, altså! Du burde hvertfall aldri klart på... Han. Jeg skal ta Ninjan, altså. Jeg skal ta den der inmaten. Shit. Ninjan tok deg, Ok, da tar du han, ikke sant? Oi, så tar jeg Boom Tonic, og så tar Boom Tonic Erik. Slutt å ta meg, du har sånn greie. Hvorfor det? Du er den eneste på den plattformen der med meg. Greie mot meg. Jeg har en greie med deg også, ok? Clear Rouse, da får drepe meg. Hva gjør det? Vi blir så rause av å drepe hverandre. Vi lærer the true meaning of giving. Smålige. Smålige vesen. Han skulle falt der. Oh god! Se på alle blokkene. Forsvinner under føttene dine. Yeah! Jimmy P. Ok. Oh god. Der er du, jo. Ja. Er det flere dere også? Dere står bare og venter på meg. På noen fin plass. Da holder jeg meg stille, fordi nå tenkte jeg... Hvor er du? Hvor er du, Elias? Jeg er oppe. Da tar vi hen, da. Prøv å konsentrere meg litt her nå. Dere er jo joker til så jævlig. Kanskje jeg må... Healing in the tactics. The finer tactics. Inner Sanctum. Into the Inner Sanctum, det er finer tech. Ja, det er borte, Maris.
Ulalalala! Hei, bror! Bror! Slutt å bror! Bror! Ja. Å, men det var nesten... Nå skjer det her. Nå blir det. Ja. Nei, yes! Og nei, og nei, og nei. Var det en Lano-sanger? Lano-sanger? Lanus. Kjærlig Janus. Lord. Lanus. Skjøt jo big fat Lanus. Åh, oh, snø! Skal du... Takk inn. Måk den snøen, rød panda! Måk snøen! Er det en cray lagger her? Det er en cray lag, ass. Cray lag, bro! Cray lag! We cray lag. Fucking don't lag me, bro. Don't lag me! Don't lag! Oh, hey, don't lag me, bro. Det er ikke cool med meg. Og du driver å lagge meg sånn. Hva faen? Ikke jeg som legger. Don't lag me, man. Don't lag me, man. You're lagging me. Hey, do you know who you're lagging? Hvem er det som... Nei, den er du. Ja, den er jeg. Ja, hvor er rød panda? Ikke noe rød panda her. Det er en rød sportsutgjøver her. Ja, rød panda er der oppe. Rød panda, ok. La oss redirect fire towards red panda. Hvor er du da? Det er en på toppen nå. Hvor er du en? Inmaten er på toppen. Er hvor er du? Okay. Er du død? Det er en slagmus på toppen. Nå, der ja. Hvor langt inne kan jeg? Det er han fengselfangen. Jeg bare hopper ut til min død. Fengselfangen. Som en noob. Ah, inmaten er fortsatt on loose. Det er det jeg sier, han er på toppen. Han kommer fucking slå... Ja, han er på toppen av næringskjeden. Hei. Han kommer til å fucking... Pass deg, han kommer og voldtar deg. Han voldtar ikke meg. Jeg koser meg i sånn... Heldig baderom her. Det er bra. Ja, det er bra. Du, han kommer til å skjenke deg. Du, det er scary, ass. Det er en liten panda som gjemmer seg i buskene. Gjemmer du deg, Håkeren? Psykotic inmate ja. Som prøver å... Jeg drepte deg på den måten. Det er Texas Chainsaw Massacre. Jeg tror han ser deg. Han kommer han til deg. Han kommer til å skjenke deg. Ja, han vet. Han kommer til å skjenke deg. Han kommer til å stikke deg i lungene. Ikke stå der, da kommer du til å dø. Ligger der og gurgler blod til slutt. Ja, det skjer. Folk dør på den måten. Oh, damn! Skjenkeren ble skjenkt. Han dør bare løp rundt. For en dumbass. Han gjorde ikke mye, ja. Nå skal han dø, siden han... Når man får øyekontakt med noen før man har begynt, og så bare... Ja. Går man på. Wow! Faen, det er bra game mode her, ass. Ja, det er bra game mode. Noen små bursts. Ah, shit. Ja, jeg falt helt i bunnen, jeg. Nice. Nå skal jeg bare la spillet ta sin gang, tror jeg. Se hvordan det går. Ja, hva har du gjort før? Cheater. Du har manipulert. Jeg er angrepet. Skal jeg bare no se om jeg kan... No way, så fuck deg helt ned hit. Hei, hei, velkommen hit. Her er vi taperne. Det er jeg, big nose-dicked animal. Og en annen fyr. Jeg drepte Ninjan, men så falt jeg ned, for jeg visste ikke hvor jeg gikk. Brownies UK oh, er borte. Det er så typisk. Jeg klarte meg så bra helt på toppen, så bare faller jeg helt ned i bunnen. Folk er her liksom helt i sin egen verden, det. Kanskje de bare tror at det er sånn survival mode de har joinet, survival... Det er vel det da. Survival server. Er det deg? Nei, det er ikke meg! Jeg skal la spillet gå sin gang. Du, det er en overdører, vet du. Hva faen? Det er bare hoppet. Er du over oss? Det er, nei, der, det er en overdører. Det er en ancient monk her oppe. Åh, god, det er en gammel munk! Gammel munk. Åh, oh god, det er fucking, det er sånn munk trent i martial arts, dere kommer aldri til å vinne. Det ser ikke som en sånn munk, det ser som en sånn bibelmunk. Han har trained in beer making. Making quality beer. Og lese bibelen og skrive noe om. Skrive noe om. Ja. Det er det han kan. Han har også lært boken. Lært seg språk. Skriftlig språk. Hvem er denne gutten da? Smån? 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 Er det deg, Simone? Er det The Burger King? Er det Steve her også? Kongen?
No way! I'm the king of burgers. Hvem vet om han maker the burgers? Making the burger! Ja, det var den clusterfucken borti der. Du var del av den. Jeg parkoura meg ut av den clusterfucken! Jeez! Klikk litt mer. Intens. Ninja Viking! Wow! Heia! Som indianer. Heia! Yahoo! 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 Maya! Ok, hei, Suitman. Kom ned, ja, sånn, ja. Ja, hei, du. Nice of you to join us. Slutt å gjøre det, der. Mortals. Å, god. Da er jeg ferdig. Jeg er dårlig ved spillet her. Jeg må bare si det. Jeg er veldig dårlig. Du leder Red Hunter, jeg må si det. Jeg ser på statistikken her, og du er faktisk den beste av oss. Du må ikke si noe. Du er den vi fortjener. Jeg må bare si det, right to your face. Jeg er veldig stolt av deg. Stolt av deg og den røde, hare halen din. Er du det? Hvor er det da? Du klarer ikke å vinne mot Steve da, han er guden av universitet. Å, god, så ødelegger for meg selv. Det ser ut som han skulle gått inn i en million hull. Han bare... With grace, han er en sånn ballerina på scenen. Han er en real performer. Se på han, han bare... Det er han som er Martian Dark, smunken. Elegant, bare flyter over hvert hull. Han trenger ikke å kjempe tilbake engang, han vet bare at du... Yes! Hva er det han drev med? Han bare gikk rundt. Ja, han så sikkert etter... Iron eller coal eller noe. Ja, det er på feil game. Ja, tenkte det. Ja, ok, yes. Skal vi si at det var bra? Det var bra. Det var bra. Skal vi si at det er bra? Er vi enige at det var bra? Ja, vi sier det.